Det en sen januarkveld på Holi Hallingdal I 2006. Norges nye skøyteprins Håvard Bøkko forbereder seg på OL I Torino og drømmer om gull. The winner of the Olympic gold medal, Howard Bøkko. What a great guy! Håvard sliten av all treningen og bestemmer seg for å dra ut sammen med kompiser. De havner på avslutningsfesten til et utested I Ål, der det for anledningen leid inn en stripper. Selveste Sara Unger fra Temptation Island. Midt I showet slår musikken seg av, og stripper Sara må stoppe å ordne opp. I mellomtiden har Håvard fått selskap av en I overkant drita fyr, som I det mørke lokalet ser sitt snitt til å tafse på godsakene I det strippersken kommer tilbake. Men strippersken vil ha godsakene for seg selv. Lykk unna din gris! Så I villfarelsen bråsnur hun og kliner til stakkars Håvard I stedet, som både edru og uskyldig. Blodig og forslått ble Norges skøytehopp hjulpet hjem. Du slo meg! En elendig oppladning til OL I Torino, for der gikk det slik.